De levde til hverdag som katt og hund og kjekla hver gang de svalt. Men lell hilt de sammen til siste stund. Og sula var lite og tjukk og rund og sulingen lang og halt. De streva på plassen sin jamt og trutt, men fødde vel knapt en sau. Når sula tok ordet, tok husfreden slutt. Men sulingen sa bare absolutt, og mente det trolig au. Og hendte det så at et kvart stod på, var tålmodet heller stutt. Først var det hun som sa tydelig fra, og når hun så spakna og smått gikk i stå, kom han med sitt absolutt. Slik var det når ungene en kvann gang lå etter deg på spill opp. Og hørte du bare hvor sula sång, og sulingen hytta med staur og stong, og dansa med skeive hopp. De vann ikke større på noen kant, men fekta i øst og vest. Folk sa de putla og stal iblant, men det sa de sjølve var langt fra sant. Det visste vår Herre best. Det vart ikke større til ståk, bevars, da hytta de åtte stod tom. De slokna den ulykkesdagen i mars, da likaste øykjenas utigar Lars seig saman av alderdom.